God ettermiddag og velkommen til denne videoen. Mitt navn er Lars Haukeland, og jeg holder på med en videoserie om Jesu andre bergpreken, som du finner i Matteus kapittel 24 og 25. Nå er dette video nummer 4 i rekken, og de første tre har alle hatt tegnene som hovedtittel. Men det er liksom inndelt i tre. Da får du litt bakgrunn, du får dette med fødselsveiene, og du får disse første seks tegnene som Jesus gir i begynnelsen av den andre bergpreken. Så i dag skal vi fortsette. Tittelen på denne videoen heter Ødeleggelsens avskyelighet. Og det er jo da fra Matteus 24, vers 15, så vi skal komme tilbake til den om en stund. Jeg skal forsøke å holde meg til notatene mine, så det ikke blir alt for langt. Det er et veldig stort og til dels komplisert område som vi ser på når det har med profetier og sånn å gjøre. Og derfor så håper jeg at jeg ikke vil snakke meg ut på viddene, men forsøke å holde meg mest mulig til det som jeg har notert. Så, nå er det sånn at vi håper jo alltid på at ting vil bli bedre. Vi sier at kanskje morgendagen blir bedre enn dagen i dag. Kanskje neste uke blir bedre, kanskje neste år blir bedre. Og alltid så har vi liksom et håp om at ting skal bli bedre for oss. Vel, Bibelen kommer og sier det at først så vil det bli verre. Før det blir bedre, så vil det først bli verre. Og det er dette som Jesus sier i den andre bergpreken. Og et viktig nøkkelvers når vi leser her er i vers nummer 21. Hvis du går til vers nummer 21 i Matteus 24, så står det der: For da skal det bli så stor en trengsel som det ikke har vært siden verdens begynnelse og fram til denne tid, og som det heller aldri skal bli. Dette er sterke ord her som Jesus sier. Det skal bli en så stor trengsel at vi aldri har sett maken før. Og dette gir jo da tittelen som vi snakker om når vi bruker vi bruker å si den store trengselen når vi snakker om trengselsperioden som skal komme i fremtiden, en periode på 7 år. Og det er klart det at jeg kan ikke i denne videoen gå inn på alt som har med dette å gjøre, for det er for langt. Og det er disse problemene når du holder på med profetier om fremtiden. Ting henger sammen, og du må liksom forstå én ting før du kan forstå en annen ting. Og det kan bli veldig forvirrende. Men den store trengselen er noe som vi kaller, det heter jo The Great Tribulation på engelsk, og det står det også i King James-bibelen. Men det står litt annerledes da i min norske bibel her nå. Men det er den store trengselen vi kaller det. Og det er ikke bare Jesus som har snakket om dette. I profetene så snakket de også om dette. Vi skal gå til Jesaja kapittel 10, og så skal jeg lese vers 20. Vers 20 sier: På den dagen skal det skje, Israels rest og de unnslupne av Jakobs hus skal aldri mer stole på ham som slo ham, men de skal stole på Herren, Israels hellige, i sannhet. Så klart, vi kommer rett inn i det her, og vi har ikke lest det som er før, men bare for å forsøke å være liksom fortelleren i midten her da. Altså, dette er en vanskelig tid for Israel. De har stolt på en som vi i dag kaller for antikrist. De har stolt på at han skulle forsvare de og ta vare på de og beskytte de. Men midt i denne trengselsuken da, trengselstiden, så forråder antikrist Israel. Og derfor er det står da at
skal, at de skal aldri mer stole på han som slo ham. Men de skal stole på Herren. Så det at de skal etter hvert komme tilbake til Gud, men det er altså halvparten av trengselsperioden vil være over når de kommer så langt. Ok. Men, ok. Så dette er en vanskelig tid for Israel, og bare en rest vil overleve. Hvis vi leser vers 21, står det: resten skal vende tilbake, Jakobs rest, til den mektige Gud. Det er sånn at når det står Jakob her, så er det snakk om Israel, nasjonen Israel. Sant? Jakob fikk jo navnet Israel, og her bruker han det gamle navnet hans. Og det er en rest som da vil vende om. Og igjen, dette henger sammen med andre skriftsteder. Men la oss gå til Jeremia kapittel 30 for å se hva han sier, om han har noe mer å legge til om dette. Vers 5 sier: for så sier Herren, vi har hørt en skjelvende røst. Den vitner om redsel og ikke om fred. Dette er et rop av redsel, og faktisk hvis du ser i grunnskriften, så står det her at det er et rop av redsel, av skjelving og redsel. Men dette er ikke kommet med her da, i den norske bibelen. Men det står det på hebraisk da. Som vers 7 sier: ved den dagen er stor, ingen er som den. Det blir en trengselstid for Jakob, men han skal bli frelst ut av den. Og dette, en trengselstid for Jakob, det er liksom et sånt sitat som, hvis du er interessert i eskatologi og læren om de siste dager, så har du sikkert hørt om dette som skal være en trengselstid for Jakob. Og den dagen står det, vi skal komme tilbake til dette med den dagen, vi finner det andre steder også, når vi snakker om den dagen. Men det er en trengselstid for Jakob, det er en tid med stor dom fra Gud, det er en tid med stor lidelse, det er en tid med masse død, kan man si. Så det er masse elendighet som skjer på denne dagen. Men dette er noe da som vil bringe Messias og hans rike til jorden. Så selv om det er forferdelig, så er det altså, det skal komme noe bra etterpå dette. Hvis vi går tilbake til Daniel. Daniel og kapittel 12, vi begynner med. Det blir litt i Daniel i dag. Der står det: på den tid skal Mikael stå frem, den store fyrste som står vakt over ditt folks barn. Det skal bli en trengselstid som det aldri har vært fra noe folkeslag ble til, og helt til den tiden. Men på den tid skal ditt folk bli utfridd, hver den som blir funnet innskrevet i boken. Masse informasjon her, men her snakker det om erkeengel Mikael, som er Israels beskytter. Han skal stå frem, og det står det skal bli en trengselstid som det aldri har vært fra noe folkeslag ble til. Så igjen, altså, dette med stor trengsel, det går igjen. Hvis vi går til Zakaria og kapittel 13 og vers 8, så står det: det skal skje i hele landet, sier Herren, at 2/3 skal utryddes og forgå, men 1/3 skal bli igjen i det. Dette snakk om en dag når 2/3 av Israel skal omkomme og bli drept. Og dette er et forferdelig skriftsted som vi vet at mange som har innsyn i profetier har hatt vanskelig for å fortelle jødiske venner og jøder som de vitner til. Men av og til så har jo de spurt om å få vite. Men
når det snakker om den dagen, så er jo det snakk om det som noen kaller for Herrens dag, eller vredens dag. Og det er det snakk om da, det er jo snakk om denne trengselsperioden. Så Jesus, han sier det kommer en forferdelig tid, særlig for Israel. Det kommer, om du kan kalle det, et holocaust. Og det skal være en falsk fred før dette skjer. I vers nummer 29 så står det: straks etter de dagers trengsel skal solen bli formørket, og månen skal ikke gi sitt lys. Stjernene skal falle ned fra himmelen, og himmelens krefter skal rokkes. Dette her er ganske store ting som skal skje, og dette her er liksom det siste som skjer før menneskesønnen kommer. Hvis du går til vers 30 og ser siste delen av det verset, så står det: de skal se menneskesønnen komme på himmelens skyer med kraft og stor herlighet. Dette er altså da Jesu andre komme, når han skal komme ned til jorden og etablere sitt tusenårsrike, i så fall ifølge sånn som Bibelen sier. Så dette er det Jesus bygger opp mot. Du kan se når du leser at først har du innledningen, så har du spørsmålet, og så kommer Jesus med disse seks tegnene som vi allerede har sett på i de innledende videoene. Og etterpå det så ser vi da den store trengsel som begynner da her i vers 15. Og så er det menneskesønnens komme som kommer. Og vi skal ikke gå lenger inn i fremtiden enn det. Vi har egentlig mer enn nok å bite fatt i her. Men dette var Jesu tale, altså, til disiplene hans. Vers nummer 1, for da skal det bli så stort en trengsel som det ikke har vært, hverken vært siden verdens begynnelse og frem til denne tid, og som det heller aldri vil bli. Så dette er den store trengselen, og du kan si, hvorfor kom Jesus med denne talen? Nå, dette kommer jo like etter han hadde sin siste offentlige tale, før han skulle bli korsfestet, og det finner vi litt om i kapittel 23 av Matteus. Og de religiøse lederne hadde jo sagt til han: hvem gir deg lov til å lære dette her? Og Jesus, han visste jo hva de tenkte og hva som var i hjertet deres, at de ikke var noen som ville tro på han eller følge han. Og han sa til dem at de skulle ikke lenger få kalles Guds folk. Israel skulle ikke lenger bli kalt Guds folk. De skulle ikke få forvalte Guds sannhet som de hadde gjort opp til da, men andre mennesker skulle få lov til å forvalte, eller vil si, bringe ut Guds sannhet til verden. I Matteus 22 og vers 7, i kapittel 22 av Matteus, så leser vi om dette som vi kaller for det store bryllupet, bryllupsfesten, og dette med bryllupsgjestene. Og det var jo sånn at Jesus sa at det var det var en konge som lagde i stand bryllup for sin sønn, veldig klare bilder her, og dro da og inviterte de som var invitert, som da er da et bilde på Israel. Men alle sa nei, og da, vers 7, så står det: da kongen hørte dette, ble han sint. Han sendte ut hærene sine, utslettet morderne og satte ild på byene deres. Så sa han til tjenerne sine: bryllupet er vel gjort i stand, men de som var invitert var ikke verdige. Gå derfor ut på hovedveiene og innby så mange dere finner til bryllupet. Hei, det er oss, folkens. Det er hedningene. Israel sa nei til å komme til Guds fest, til Guds bryllupsfest. Så derfor har han invitert menigheten. Gud har skrevet Ikabod,
Og på nasjonen Israel, det betyr uten ære. Og så har han da kommet med i sin siste offentlige tale, leser vers 37 om igjen, Jerusalem, Jerusalem, hun som dreper profetene og steiner dem som er sendt til henne. Hvor ofte ville jeg ikke samle sammen dine barn som en høne samler kyllingene under sine vinger. Men dere ville ikke. Se, deres hus etterlates dere øde. Så begynner han å snakke da om tempelet, at det skal ødelegges. Men her snakker jo han om dom over Israel. Det er det går ut på her. Og det at Gud har utvalgt noen andre, som da er menigheten. Og menigheten er jo beskrevet som et mysterium. Det er ikke et ord om menigheten i hele Gamle Testamentet. Så det var helt fremmed for jødene at noen andre skulle få lov til å representere Gud her på jorden. Men Jesus sluttet med et ord om håp. Han sier i vers 39 av kapittel 23, for jeg sier dere, dere skal ikke se meg mer før dere sier velsignet være han som kommer i Herrens navn. Og dette snakker ikke om Palmesøndag, for det hadde allerede skjedd. Det var en av grunnene til at disiplene trodde det at han skulle etablere riket sitt her og nå. Men dette er altså messianske ord som de gjenkjente. Men selve rivingen av tempelet som Jesus sa skulle skje i vers nummer 2 av kapittel 24, det var egentlig ikke noe problem for disiplene. De var egentlig ok med at tempelet skulle rives. Fordi at de ventet jo på at det skulle komme et nytt tempel som ikke var bygget av Herodes, men som var beskrevet i Esekiel kapittel 40 til og med 48. Veldig mye informasjon om tempelet her. Men så kommer de da med dette spørsmålet i kapittel 24 og vers 3. Helt på slutten her så sier han, si oss, når skal dette skje? Og det er jo da, når skal tempelet rives ned og bygges opp igjen? Men det svarer egentlig ikke Jesus på i det hele tatt. Han svarer ingenting om tempelet, for det er noe sånn som skal skje ganske, etter ganske kort tid. Men han svarer på de neste to spørsmålene. Hva er tegnet på ditt komme? Altså, hva skal tegnet på ditt komme være og på verdens ende? To spørsmål. Hvordan vet vi når Jesus skal komme tilbake igjen? Hva tegn kan vi se for å se at Jesus kommer tilbake igjen? Og nummer to, hva er tegnet på at denne tidsalderen er over? Fordi at Gud jobber med menneskene til forskjellige måter i forskjellige tidsaldre. Og hver tidsalder ender med en katastrofe, kan du si. Så det at trengselstiden er jo da det som avslutter denne tidsalderen her, kan du si. Og dette, selv om Jesus ga de dette svaret her, så de ga liksom ikke opp å spørre på det. Hvis du går til apostlenes gjerninger, som da skjer etter, etter at Jesus har stått opp fra graven, så leser vi kapittel 1 og vers 6. Da de var kommet sammen, spurte de ham, Herre, vil du på den tiden gjenopprette riket for Israel? De er enda fast i dette sporet. De ser at han er kommet. Døperen Johannes sa han ville komme. Døperen Johannes var den Elias som skulle komme. Og de visste at Jesus var Guds sønn. Og de sier, ja, nå skal han opprette sitt jordiske rike. Men det var ikke det. Og egentlig det de spør, parousia, som betyr nærvær, altså hva er tegnet på ditt nærvær? De trodde ikke det at han skulle gå noe sted og så komme tilbake igjen. Nei, de lurte på hva er tegnet på ditt nærvær og at du skal komme med ditt rike her på jorden. Og dette med bortrykkelsen kommer ikke frem i noen av evangeliene, særlig ikke Matteus, som er skrevet spesielt med jøder i tankene.
Den jødiske nasjonen har jo en annen skjebne enn menigheten. For at menigheten skal jo rykkes opp, og der kan jo også være jøder, selvsagt. Men jødene som en nasjon vil gå igjennom trengselstiden, og derfor det er en prøvelsestid for Jakob, en forferdelig tid for Jakob, en forferdelig tid for Israel, og måtte gå igjennom alt dette her. Så vi kikket på tegnet, vi kikket på forførelsen, vi kikket på krigen og rykter om krig, vi kikket på stor ødeleggelse, altså det med jordskjelv, pest og hungersnød, og så videre. Vi så på forfølgelsen, og forfølgelsen vil resultere i frafall fra troen. Og det sjette var da at evangeliet vil nå helt til verdens ende. Og ingen av disse tingene her er noe som skal skje i menighetens tidsalder. Ja, vi har krig i dag. Ja, vi har forfølgelse i dag. Men det er ikke snakk om at vi har det i en sånn grad som Jesus snakker om. Han sier at dette her er liksom tegn på hvordan det skal bli. Og han sier jo i vers 8, alt dette er bare begynnelsen til vene. Dette her er bare oppstarten, bare forsøker liksom å varme opp vannet litt. Så dette her er ikke det store og det gale, dette er ikke det verste som skal skje. Men dette er ting som skal skje før jeg kommer tilbake. Det er noe som skal bli verre og verre og tilta så mye at det blir helt utrolig vanskelig å leve i denne tiden her. Og jeg nevnte dette med de syv seilene som skjer over noen år. Nevnte de syv basunene som skjer over bare noen måneder, kanskje. Og de syv vredeskålene, det kan kanskje bare være snakk om timer, men i det meste dager. Og disiplene er jo klar og vil være med på at Jesus skal opprette riket sitt på jorden. Og så sier de, hva er tegnet? De sa ikke, hva er tegnene? Jesus kom med seks tegn, så han sa til dem. Men de hadde sagt, hva er tegnet? Altså bestemt form, entall. Tegnet. Ikke tegnene, men tegnet. Hva er det den ene tingen som gjør at vi kan vite at du skal komme, og at riket ditt skal komme på jorden her, og denne tidsalderen som vi bor i nå, den skal avsluttes. Hva er tegnet på dette? Og da er det vi kommer til vers 15, og da sier Jesus, når dere da ser, bare ta en liten pause der, når dere da ser, her kommer han til det ene tegnet som er så viktig, at vi vet det at nå bryter trengselen løs på virkelig. Nå blir det enda verre. Nå blir det så forferdelig at ingen har lyst til å leve, faktisk. Når dere ser, og når han sier dere, så snakker han profetisk, sånn som profetene sa. Profetene sa dere, når han snakket til folk som skulle leve i fremtiden, som ville bli født etter at de var døde. Så snakket de om dere når de snakket til folk. Så det dere, det er altså et profetisk dere. Og her kommer det som utløser vene, som er det viktige tegnet. Når dere da ser ødeleggelsens avskyelighet, som profeten Daniel har talt om, stå på det hellige sted, den som leser, han forstår det. Og da kommer det, men de skal flykte opp i fjellene, og det kommer mange sånne ting etterpå. Men la oss bare konsentrere oss om vers nummer 15 for nå. Ødeleggelsens avskyelighet. Dette er det store tegnet, og dette er også tittelen på denne videoen. Og det står det at det er denne her ødeleggelsens avskyelighet som Daniel har snakket om. Og da må jo vi tilbake til Daniel og se, hva var det egentlig Daniel sa?
I Daniel kapittel 11 og vers 37. Snu en til. Så sier han, han bryr seg ikke om den Gud hans fedre tjente, og han bryr seg heller ikke om kvinners lengsel, eller noen annen Gud, for han skal gjøre seg selv større enn dem alle. Dette snakker om antikrist. I stedet skal han ære en festningenes Gud, en Gud som hans fedre ikke kjente. Han skal ære dem med gull og sølv, med edelstener og fine ting. Dette er kongen som gjør sin egen vilje, han som vi kaller antikrist, og vi leser om han en god del i Daniel, selv om han ikke har det navnet i Daniels bok. Nå, i Daniel kapittel 2, vi skal ikke lese der, men der fikk vi jo høre om disse kongerikene, og det var jo snakk om at det romerske riket skulle bli levende igjen, og dette riket skulle da bestå av 10 nasjoner, det skal ha 10 konger, 10 kroner, og de som går imot antikrist, som kommer ut av dette riket, de skal da bli knust av Messias. Når det kommer en stor leder, blir vi fortalt, som er Israels beskytter. Han kommer ut fra denne koalisjonen med 10 nasjoner, og han lager en allianse med Israel, sånn at de har en allianse mot Russland, så er da kongen i nord, og så tenker de på araberne sikkert, så kongen i sør. Og dette står det om Esekiel kapittel 38. Nå, i Jesaja 10 så står det om den som avlegger de. Men la oss holde oss til Daniel, for ellers blir det lett for mye. Når vi er i Daniel 11, så leser vi om kongen i nord og kongen i sør. Så leser vi om antikrists seier, og så samler hele verden seg mot Israel, og så vinner antikrist en stor seier mot verden som har samlet seg mot Israel. Og da, etter dette her, så begår antikrist dette som kalles for ødeleggelsens avskyelighet. I Matteus 24 og vers 15 så ser vi dette uttrykket ødeleggelsens avskyelighet. Og avskyelighet, det er et veldig rart ord. Bedelugma, veldig rart å si BDE etter hverandre, men et veldig rart ord da, som betyr avskyelighet. Dette betyr altså avsky, frastøtning, forferdelse, og vederstyggelighet er jo noe som sto i de gamle biblene. Og det står at når dere ser ødeleggelsens avskyelighet som profeten Daniel har talt om, står på det hellige sted, den som leser han forstår det. Antikrist skal stå på det hellige sted, og det er også noe som vi må ta hensyn til når vi skal forstå dette her. Avskyeligheten er da representert i skjøgen som vi leser om i Åpenbaringsboken kapittel 17. Skjøgen, horen, det betyr jo da en prostituert, da, hvis du bruker mer moderne ord, men det som faktisk står her rent grammatisk i vers nummer 15 av kapittel 24 i Matteus, det er at avskyeligheten forårsaker ødeleggelsen. Avskyeligheten forårsaker ødeleggelsen. Og det er liksom sånn, ja, hva i all verden er denne avskyeligheten? Og Daniel snakker også om dette her.
Hvis vi går til Daniel, tilbake til kapittel 11 som vi var i, og så finner vi vers 31, så står det: styrker skal mønstres av ham, og de skal vanhellige helligdommens festning. Så skal de avskaffe det stadige offer, og der skal de sette opp ødeleggelsens avskyelighet. Der har vi samme uttrykket igjen. Og vi skal se på dette her, men for å forsøke å få litt mer forståelse, så går vi tilbake til Daniel 9. Hvis vi begynner i vers nummer 24, så står det: 70 uker er fastsatt for ditt folk og for din hellige by, til å innelukke overtredelsen, til å gjøre slutt på syndene, til å gjøre soning for misgjerning, til å føre fram evig rettferdighet, til å besegle syn og profet, og til å salve det aller helligste. Så her nevner det 70 uker. Dette er det, faktisk ordet her for uker betyr åruker, så det er snakk om en periode på 7 år. Og det er 70 sånne uker, eller 390 år, var det det ble. Og så står det at de skal gjøre slutt på syndene, til å gjøre soning for misgjerning, til å føre frem evig rettferdighet, til å besegle syn og profet, til å salve det aller helligste. Her snakker om det aller helligste. Og der har vi et viktig en viktig hentydning til hva det hellige stedet er for noe. Og det er jo snakk om da de 70 årukene, og hvis vi leser videre: derfor skal du vite og forstå at fra ordet om å gjenoppreise og bygge opp igjen Jerusalem går ut, inntil Messias fyrsten kommer, skal det være 7 uker og 62 uker. Gaten og vollgraven skal bli bygd igjen, men i tider med trengsel. Etter de 62 ukene skal Messias bli utryddet. Ingenting skal han ha. Folket til den kommende fyrste skal ødelegge byen og helligdommen. Slutten på det skal komme med en flam. Inntil enden skal det være krig, og ødeleggelser er fast bestemt. Leser vers 27 også. I en uke skal han stadfeste en pakt med de mange. Det er antikrist som lager denne pakten. Midt i uken gjør han slutt på slaktoffer og grødeoffer. Dette er da snakk om den 70. uken. Altså. På avskyelighetens vinge skal det komme en som ødelegger. Da har du avskyelighetens ødeleggelse, bare litt sånn spredd. Det skal vare inntil den fastsatte enden skal bli utøst over den som ødelegger. Veldig mye informasjon her. Jeg kan ikke gå inn på alt det, men jeg ville nevne det. Dette er snakk om altså disse 70 årukene som Daniel har nevnt. Altså Daniels 70 åruker kaller vi de. Og vi snakker ofte om den 70. åruken, for det er liksom en periode som tar oss frem de 69 ukene som begynte med kong Artaxerxes. Det går akkurat presis frem til når Jesus har sin siste uke her på jorden. Presis på en prikk. Men så finner vi noe annet hvis vi går til Daniel kapittel 12 og vers 11, så står det: fra den tiden da det stadige offer blir avskaffet og ødeleggelsens avskyelighet, der er du ødeleggelsens avskyelighet igjen, skal settes opp, skal det være 1290 dager. Og da skal det jo egentlig da, siden det er midt i denne trengselsuken, midt i trengselstiden, midt i den 70. åruken, så er det da snakk om 3,5 år. Men 1290 dager, det er faktisk 30 dager mer enn disse 3,5 årene. Og da kan du si, hva er dette her for noe? Vel, det står at det skal være en dom som foregår når Jesus kommer, og
de fleste som er kommentatorer som jeg har lest, de tror det at disse 30 dagene er da noe som er gitt for at denne dommen skal bli ferdiggjort. Så uken er ferdig, og så er det 30 dager hvor en da tror at Jesus vil dømme folk fra Jerusalem, før han etablerer sitt rike. Og så står det i vers 12, salig er den som venter og når fram til de 1335 dagene. Og her er det enda 45 dager til. Hva er dette igjen? Og igjen så er det noe som vi ikke vet helt sikkert, men det som en tror er at dette er en overgangstid når Jesus skal etablere sitt rike. Han setter alt opp og gjør alt i stand til at alt skal være sånn som det, sånn som han vil ha det. Så, men hva er da dette her ødeleggelsens avskyelighet, sier du gjerne? Og det kan vi gjerne spørre oss flere ganger. Nesten alle peker på dette som Daniel skrev, noe som gjaldt Antiochus Epiphanes. Og Antiochus den fjerde, han var jo da Syrias konge. Han tok seg sin egen tittel, Theos Epiphanes, som betyr noe sånn som Gud manifestert. Så han hadde ganske høye tanker om seg selv. Han hersket over det området vi i dag kaller Palestina, fra år 175 til 165 før Kristus. Men han var ingen venn av jødene. Han slaktet ned tusenvis av jøder, og så tok han en gris som han slaktet på alteret i det aller helligste i tempelet, og så tvangsfôret han prestene med svinekjøttet, og det er jo svinet jo helt, det er jo en vederstyggelighet, kan du si. Det er altså en avskyelighet, kan du si, for jødene. Og de ble tvunget til å spise det, og så satte han opp en gresk avgud, en statue i tempelet, og dette gjorde det at de som var i tempelet ikke ville komme der lenger. De ville ikke tilbe i tempelet så lenge denne statuen stod der, og så lenge Epiphanes var kongen. Og dette er noe som har skjedd allerede i historien. Så dette her er historie. Så dette kan ikke være hva Jesus snakker om. Når Jesus snakker om dette her i Matteus 24, så er jo det lenge etter. Det er jo omtrent 200 år etter at Epiphanes var her på jorden og gjorde dette. Så det kan ikke være snakk om det samme når Jesus snakker om fremtiden her og hva som skal skje. Men dette var et bilde på hva som skulle skje, sånn at vi kan forestille oss hva denne ødeleggelsens, eller avskyelighetens ødeleggelse, er for noe. Nå som jeg nevnte, så er det et mellomrom mellom den 69. uke og den 70. uken. De 69 ukene, første ukene, de er sammen, de er ikke noe problem. De kan vi se, vi kan se at det passer akkurat sånn som det er sagt, sånn som det er skrevet. Men den 70. uken har enda ikke funnet sted. Den venter vi fremdeles på, for det er et tidsrom mellom uke 69 og 70. Det var jo ikke de i Gamle Testamentet klar over, men det er noe som vi først er blitt klar over i Nye Testamentet. Så når Jesus snakker om dette med hvor det skal finne sted, denne avskyeligheten, hvor er det denne avskyeligheten skal finne sted? Jo, på det hellige stedet. Og da er det noen som sier, ja, betyr dette Israel, betyr det Jerusalem, eller betyr det tempelet? Og jeg tror at det er tempelet. Og grunnen til det, eller en av grunnene til det, er skrevet i Apostlenes gjerninger, kapittel 21 og vers 28.
Der står det. De ropte, israelitiske menn, kom og hjelp. Dette er mannen, snakket om Paulus. Dette er mannen som overalt lærer alle imot folket, imot loven og imot dette sted. Dessuten har han tatt med seg grekere inn i tempelet og gjort dette hellige stedet urent. Når folk snakket om det hellige stedet i Bibelen, så snakket de om tempelet. Eller tabernaklet, for den saks skyld, hvis det var tidligere. Men det hellige stedet var der de tilba Gud. De har ikke nevnt noe annet som et hellig sted. Så det som vi snakker om her er at tempelet blir vanhelliget av disse folkene. Så la meg spørre enda en gang til. Hva er ødeleggelsens avskyelighet? Svaret på det er i Åpenbaringsboken og kapittel 13. Vi skal lese noen vers derifra. Vers nummer 1 i Johannes Åpenbaring kapittel 13. Så sto jeg på sanden ved havet og så et dyr stige opp av havet. Det hadde 7 hoder og 10 horn, og på hornene hadde det 10 kroner, og på hodene hadde det et bespottelig navn. Her er det antikrist som stiger opp, ok? Og i vers nummer 5, hopper litt sånn bare for tiden. Han ble gitt en munn som talte store ord og bespottelser, og han ble gitt makt til å holde på med det i 42 måneder. 42 måneder, så du kanskje vet, det er da 3,5 år. Og så står det i vers 6, så åpnet han sin munn til bespottelse mot Gud, for å spotte hans navn, hans bolig og dem som bor i himmelen. I Åpenbaringsboken så skilles det mellom dem som bor i himmelen og dem som bor på jorden. Og dem som bor på jorden er jo snakk om de som har sitt tilholdssted og sitt hjerte gjerne på jorden. Men la oss gå videre til vers nummer 7. Det ble gitt ham å føre krig mot de hellige og overvinne dem. Og det ble gitt ham makt over hver stamme, tungemål og folkemål. Så han har utrolig stor påvirkning her. Og så fører han krig mot de hellige, står det. Vers 8. Alle som bor på jorden skal tilbe ham. De som ikke har navnene sine skrevet i livets bok hos lammet, som ble slaktet fra verdens grunnleggelse. Han som har øre, han hører. Så alle som bor på jorden skal tilbe antikrist. Så her har vi svaret på ødeleggelsens avskyelighet. Han skal komme inn i tempelet, sikkert inn til det aller helligste, og så skal han få folk til å tilbe han som en avgud, eller en falsk gud. Det siste skriftstedet jeg vil lese er 2. Tessalonikabrev kapittel 2. Jeg bare leser 2 vers derifra. Vers 8 og vers 9, der står det. Da skal den lovløse, det er jo da antikrist, bli åpenbart. Han som Herren skal ødelegge med sin munns ånde og tilintetgjøre ved sin gjenkomst i herlighet. Den lovløses komme er etter Satans virksomhet med all kraft, tegn og løgnens under. Så antikrist har makt til å gjøre tegn. Han har all kraft, og han er flink til å lyge og bedra. Og det blir ikke bare når antikrist kommer på banen. Nå, jeg vet ikke om du har fått en bedre forståelse av hele dette her, det som skal skje i fremtiden. Men jeg håper det at, selv om jeg har vært inne på forskjellige ting her underveis i videoen, at du har fått en bedre forståelse for Matteus kapittel 24, vers 15. Og at du vet hva ødeleggelsens avskyelighet er, eller avskyelighetens ødeleggelse. Jeg husker hva som var først.
Men da jeg kom til veis ende på denne videoen, jeg hadde jo egentlig ikke tenkt å lage denne videoen opprinnelig, men neste video er video nummer 5 i denne serien, og da handler det om advarsler om fare. Så Gud være med deg til vi møtes igjen.